velkommen være med på denne prosesjonen hit fra Palestineleir til Kunsthall Oslo. Dette her på en måte litt sånn her føråpning. Den offisielle publikumsåpningen av Atelier Populær Oslo-Palestineleir, et kunstnerinitiativ for en ny norsk flyktningpolitikk, den på tirsdag 10. Så da må dere komme tilbake. Tirsdag 10. klokken 7. Og så må dere komme tilbake hver dag etter det. Bortsett fra mandager, for da det stengt. For da skjer det noe her hver eneste dag. Det et åpent verksted, en åpen møteplass for alle som ønsker å arbeide for en endring av norsk flyktningpolitikk. Åpner klokken 11 på hverdager, 12 i helgene. Og ellers så har vi en rekke arrangementer, foredrag, teach-ins, Dabke Dance Event, og så videre og så videre. Nesten hver eneste dag. Så følg med på programmet. Det ligger et foreløpig program ute på atelierpopulær.no og palestinelær.no. Så klikk dere inn på nettet og følg med og kom tilbake. Gjerne hver dag. Tusen takk. Atelier Populær Oslo et forsøk på å skape en bredde i kampen for å endre norsk flyktningpolitikk. Så det sånn at i det norske samfunnet så det, sånn jeg ser det, et momentum nærmest i denne kampen. Folk har holdt på hver sine tuer, fagmennesker har holdt på, organisasjoner og nok minst flyktningene selv organiserer seg. Og noen kunstnere har holdt på med dette, enkeltmennesker, ressursmennesker. Så ideen om å samle disse kreftene i en sånn interdisciplinær fora, hvor det går an å se for seg at man hjelper til med, man lager en plattform for en folkebevegelse som på mange måter allerede der, har potensial i seg, i hvert fall når man ser på enkeltsituasjoner som oppstår i media og saker, som for eksempel flyktningbarna. Da blir det voldsom oppstand, og så faller det litt igjen. Så det å da gripe tak i det på et mye mer grunnleggende nivå, ikke bare saksorientert, men hele flyktningpolitikken, problemene med den, med alle de gode kreftene som ute og går, og samle dem, intet mindre har vært ambisjonen, rett og slett. Okay. So the main change happened in 2009 that UDI suggested for the Ministry of Justice to start treating the cases from collective ASA for specific groups, asylum seekers groups, to individual treatment for the cases individually and without any connection with the areas they are coming from. There's many ways of working. We work with supporters, organizations, politicians, and artists. Og samarbeidet med Palestineleiren har vært helt fundamentalt, fordi at det har hele tiden vært, ideen har vært at de skulle være her og ta og bruke kunsthallen og disponere kunsthallen som et hovedkvarter. Så det klart at det å få deres livssituasjon så inn under huden, det kjempelærerikt og ekstremt skjerpende. Det det som gjør at vi skjønner mye mer hva dette handler om, og at det ikke mulig å distansere seg, og som ofte kan skje i kunstprosjekter, at man går på en måte veldig teoretisk til verks, da, intellektuelt og teoretisk, og så det vel lett å trekke seg ut av det etterpå, og litt sånn, ja, når man har gjort et prosjekt. Men sånn ser jeg ikke på dette prosjektet her. Det et politisk prosjekt, og det et veldig ambisiøst, men også fryktelig utfordrende prosjekt for alle som tar del i det. Og det det nødt til å være, for det et kjempeutfordrende livssituasjon for de menneskene det gjelder. Jeg har lyst til å beskrive litt mine egne reaksjoner i møte med pasienter som har gjennomgått den type traume. Fordi jeg tror at dette en uvirkelig ting for veldig mange av oss. Det som om det en virkelighet vi ikke vil vite om. Jeg tror noe av problemet med asyldebatten også at det en virkelighet som bryter med forestillingen om hvordan mennesker kan være mot hverandre, hvordan det i verden, og at det en motstand mot å gå inn i det.
og dermed så det mange som holder seg på armlengdes avstand fra å gå inn I det. Og det å organisere så mange ting og momenter og samarbeide med så mange ulike mennesker, det sier seg selv veldig utfordrende og kan danne grunnlag for mye misforståelser og feiltolkninger og så videre. Sånn at hele situasjonen også til asylsøkerne jo også så sensitiv. Det veldig mange forhold og mye strategier som ikke kan på en måte til enhver tid snakkes åpent om, fordi det kan skade dem. Og jeg mener også I forhold til at det en, altså folk som står ovenfor daglig risikerer deportasjon, så det en rekke sikkerhetsspørsmål. Og det klart at politisk sett så har dette vært utfordrende. Fordi det en helt reell situasjon. Then of course, you know, one of the main, really one of the main problems with the procedure, with the asylum procedure, is Utlendingsnemnda as such. There are so many problems with Utlendingsnemnda that I would hardly know where to begin. But the most obvious problem is what I hinted at earlier, that people would usually not actually ever be in the same room as the decision makers. Det en ting med prosjektet som veldig viktig når du snakker om kunstnerne, fordi at min erfaring at det, veldig mange kunstnere som jeg kjenner, de jeg tror de kjenner på like mye som veldig mange andre, at her ligger det et enormt problem. Flyktningpolitikken for eksempel et enormt problem. Men jeg kan ikke nok om det, sier folk. Jeg vet ikke nok. Jeg synes det vanskelig å uttale meg, ikke sant? Jeg synes det vanskelig å lage kunst om det, og så videre. Så jeg tenker at, ok, hvordan får vi til å lære oss mer? Jo, vi setter oss ned og inviterer folk. Og I samarbeid med Johanna og Marius, så har det vært en utrolig viktig del av aktiviteten, å diskutere oss frem til nettopp hvem og hva. Så det en ting som kanskje har opprørt meg mest I vedtak fra når det gjelder Etiopia, og det hvordan utlendingsforvaltningen bortdefinerer voldtekt som ledd I forfølgelse til å være enkeltstående kriminelle handlinger. Jeg synes kunsten, vi må huske på at kunsten har en viktig tradisjon også, når den har fungert på sitt beste. Kunsten den stemmen, kan du si, I samfunnet som faktisk kan være med å korrigere politikken på en annen måte enn den politiske retorikken og det politiske systemet selv gjør og medvirker til. Ja, mitt navn Jørgis Kyros. Jeg utdannet billedkunstner og har siden 2009 holdt på med informasjon og kommunikasjonskurs for enslige mindreårige asylsøkere. Når det gjelder flyktningproblematikken, bare for å si det, jeg mener dette spørsmålet selve lakmustesten på hva slags samfunn vi har. Altså, vi verdens rikeste land, vi lever så godt, at hvis ikke vi en gang bruker overskuddet vårt til å se på oss selv, se på hvilket nivå alle de såkalte store ordene som, og begrepene som blir forvaltet av politikerne faktisk fungerer I praksis, da. Hvis ikke vi forholder oss til dette, så det på en måte ikke noe vits å forholde seg til så veldig mye annet heller. Da. For meg det sånn.